Ja, vers nummer 2. Johannes 9:35. Johannes 9:35. And Jesus went about all... Nei. Ikke Johannes 9:35. Det var, hva atler jeg takka? Matteus 8:29, omskylda. Matteus 8:29. And behold, they cried out, saying, What have we to do with thee, Jesus, thou Son of God? Thee, Jesus, thou Son of God. Bibelen er dal og Viktor og nødje sottmannen til Satan. Mangla Jesu navn her, det stender bare vi til son Guds, eller til soner Guds. Det ikke definerande hver og soner Guds. Tar vi at det Jesus, to soner Guds. Jesu navn, øyre være vi. Jesus, thou Son of God. La meg lese Viktor, Matteus 9:35. Nei, Matteus 8:29 omskylda. Matteus 8:29. Og tar røpt og hvert har vi da gjerra vi til soner Guds. Til soner Guds. Det er bare to. Ikke til Jesus til soner Guds. Jesu navn manglar. Matteus 8:29 i Dalsa Bibel. Og så tar røpt og satt og hvert har vi da gjerra vi til soner Guds. Hva sier så gamla danska? Matteus 8:29. Og se, de ropte og sagte, Jesus, du Guds sønn, vad har vi med deg at gøre? Jesus, du Guds sønn. Hatt avgjerande i versen. Det Jesus som soner Guds. Ikke bare til soner Guds. Men at det ble sagt, til det ble sagt. Det stender i omkring teksten. Det stender i Textus Receptus, som hever et brøyt grunderlig under seg, og i nekvun malen. Matteus 8:29. Altså, av fått noen vittnen. Og i Luther. Und sie schrien und sprachen, Ach, Jesu, du Sohn Gottes. Ach, Jesu. Da sa du Jesus, du Sohn Guds. Kan man så hetta sia? Jeg spyr bort hva grunderlig er under Hesun, Satans perversioner fra Alexandria og Egyptalandet. Høvesete gnostikarana. Tar røpt og hvert har vi da gjerra vi til soner Guds. Jesu navn manglar sjølvande. Og tar det manglar i grunnteksten som er tøytter etter, så kan det ikke komme inn til fjern at det vekk. Hva sier så førska King James? Matteus 8:29. Og så tar Jailava ut, sigande, hvert hava vi da gjerra vi til Jesus til soner Guds. Etter ytler andar som Jesus kastar utrønne mann og Gergesenon. Og tar som taler ut, og tar sia, hvert hava vi da gjerra vi til Jesus til soner Guds. Du kommet her og punsla okkon åren tøyina. Du tar vita til at tar skulle kastast i eldskjegven og bindast alle ræver og punslast. Så dreier jeg, så har vi kallat et anna vittne inn i rattarsjælen. Det evangelium Sankta Matteusa
etter skrøter fra 1823. Hette fyrst og fyr Guds år kom ut av føreskon. Hette fyrsta kundgjeringen av Guds åre av hine føresko tunko. Og hva er grundarleie? Det er det samme som under Luther, gamle dansko, King James fra reformasjonene. Det er det sanna Guds åre. Det er Guds åre som fyrst ljaua av føreskon til det sanna. Så kom skræpan. Og nu er den sanna bautjen kommen at han har skræpene. Og hon stender ikke opp av skræpene. Hon stender av Guds års kletta grunnt. Og når han ikke skræpene gjerra, tog sier at jeg vil kappa meg av fra alle skræpene. Og fra tøm som halda vid skræpene. Det er skræpa som halda vid skræpo. Maren kastar mykje om han er ute til hødd, Jekvann Frøriksson. Og det er best. Det sier at du er øyla fittur. Det kan godt være. Og hvert Jehova vittne kan være øyla fitt. Han behei Olle kan være øyla fittur. Han behei. Det er det som noen grunn på seg tøymon. Det er å være øyla fitt. Det sier ikke om tørra integritet. Ikke. Matteus 8:29 tja skrøter av føreskon. Og så i tar røpto og søtto, Jesus, tu sonur Guds, kvært have vi da gjerra vi til? What have we to do with thee? Sars du? Hvordan bøgnløys hatt Men også Jesus stender her, sjálvande. Ta fjerna man ikke. Du kommen her at poina okkon fire tøyina? At det er akkurat som først King James. Ja. Jesus tu sonur Guds. Så hette vi et satt vittne Guds. Han har kjent Guds år fra Alexandriskare Midjo. Så enn og attor sier vi at Guds år, ja, men det er dette fjallet her. Luther, King James, gamla danska, skrøter, føreska King James. Hette Guds år, forstatt. Og Alexandriska skræpofjall Satans, det er Victor Danielsen, Jakob Dahl og Bergur Debes, Blindavur Klotte Debes.